Det er ingen av de som er her i dag, tror jeg. Så de får ikke gleden av å høre urpremieren på sånn type annen. En annen variant da. Vi skal gjøre Trick fra Lucia som ble gitt ut i 1997. Og så skal vi gjøre The Key som ble gitt ut på The Landing i 1996. Og sånn, siden det er så utrolig lenge siden, så kan jeg liksom si litt mer om, ikke si mye, jeg skal si hva de handler om. Trick, det er litt sånn sang som handler om både sånn spenningen og skylden i å være utro. Og The Key handler om å miste uskylden. Så nå kan dere, ja, høre. Join in the major.